make sure my casket's closed. Rap critics to say he's money cash hoes. I'm from the hood, stupid, what type of facts are those? If you grew up with hoes in your Zappa toes, you celebrate the minute you was having dough. I'm like, fuck critics, you could kiss my whole asshole. If you don't like my lyrics, you can press fast forward. I beat my radio if I don't play they show. Jeg håper dere hører meg godt nok, men det blåser litt. Michelle driver og sminker seg og sånn nå, så jeg tenkte at i mellomtiden, fordi vi skal opp til Momo snart og spise litt frokost, klokka kvart over ett, så det blir litt sein frokost. Imens hun gjør det, så tenkte jeg at jeg kan vise dere litt barndomsminner, fordi jeg har så å si vokst opp på den campingplassen her. Jeg tilbrang, er det det heter, veldig mange dager her som liten. Så tenkte jeg at, ja men... Skal jeg fortelle dere litt om campingplassen? Den veien som dere ser der. Ser dere den? Ja, dere gjør vel det. Der kjører man jo ned. Og så pleide vi alltid å bo i de nærmeste svarte hyttene der. Det kan jeg vise dere mer etterpå. Og så sånn ser det ut liksom bortover her. Bortover der så var vi aldri. For der var det alltid noen som hadde fast campingsted. Sånn som de har. De har sånn utehus og greier. Men ned her, det er en sånn liten sti ned til elva. Og jeg husker jeg og Michelle, vi fikk aldri lov til å gå her alene. Fordi for det første så var det veldig kronglet å gå her. Plutselig at det var mye brennesle og sånn. Og det er jo kjempefarlig. Bestemoren vår var litt sånn... Hva heter det for noe? Passet litt ekstra godt, kanskje litt for godt på oss av og til. Fordi jeg mener at som barn så må du få lov til å gå og utforske litt. Men vi gjorde jo det likevel da, selv om vi ikke fikk lov. Oi, nå er det flo her, holdt jeg på å si. Kan man si det? Til en elv. Nå kommer man ned hit, og der er det en bitte liten sandstrand. Michelle mener at vi har fanget masse rumpetroll og sånn. Og jeg kan ikke huske at vi gjorde det, men det kan godt være det. Ja, så er det jo sånn at de som bor på campingen her kan kjøpe sånn fiskekort, så det er jo masse fisk her da. Men jeg har aldri vært med å fiske her faktisk. Jeg har bare badet her og stikket ned hit når jeg ikke fikk lov til. Jeg synes det er så rart, fordi at nå som jeg er voksen liksom, så synes jeg på en måte den stien her er kjempekort, og den sandstranden der er kjempeliten. Fordi når jeg var mindre så var jo liksom alt så mye mer større, ikke sant? Jeg husker at vi måtte nesten krabbe gjennom sik-sak opp og nedover her, for det var så sykt mye sånn brennesle og blader og ting som stakk der og sånn. Men nå så er det bare tre steg gjennom, så er du liksom på andre siden, og sandstranden der har du så vidt plass til ræva det på, ikke sant? Perspektiv forandrer seg da, har man jo funnet ut. Og nå begynner det litt å småregne. Det passer ikke nå, for nå filmer jeg! Det var denne lille historien. Det er jo jævlig kronglet å gå her da. Om jeg får være ærlig. Au, fuck. Så var det masse bær her. Det ser ut som Momo og de har tatt vekk masse stikkebusker. Fordi der oppe bor de da. Så de liksom, de har god utsikt over hele campingen. Det var vel den eneste stien borti her. Ellers så pleide jo, fordi den røde hytta der, det er resepsjonen. Så alltid der sånn så satt folk og... Spiste kaker og sånn, fordi at de hadde masse kjent folk rundt omkring her. Så pleide alle liksom å samle seg der mens barna var her og spilte krokket og sånn da. Noe som var, ja, veldig hyggelig. Vill og alt sammen, og det var så koselig. Jeg elsket å være her hele tiden, hver sommer. Nå har ikke jeg nøklene lenger da, men den campingvogna der, det var den de brukte som resepsjon før da. Men de har alltid stått liksom i svingen der. Så da pleide Momo liksom å stå i luka her da, mens vi barna satt her inne. Ja, vloggen fra i går, så ser dere hvordan det ser ut her inne. Den satt vi inne der og spiste middag og... Jeg tror, jeg vet ikke om resepsjonen er oppe. Det hadde vært litt kult om den var det. Den er ikke det. Fordi her inne, jeg skal se om jeg får vise dere det senere, så er det masse tegninger fra når jeg og Michelle var liten. Som vi tegnet til Momo og Odda. Masse tegninger. Og skriverier og sånn. Ja, her så har vi de hyttene, og nummer 6 der, det er den hytta som alltid liksom familie fikk og sånn, for det var liksom nærmest resepsjonen. Og nå så vi hytte nummer 5 da. Så har du hytte nummer 4, og så på andre siden der borte, jeg kan vise rett på, så er det noen andre hytter. Men her da, så har jeg og Michelle sovet i telt. Akkurat her tror jeg faktisk det var. Vi skulle absolutt sove i telt alene. Bittelite telt. Som ikke var vanntett, og det regnet jo selvfølgelig den natta, så vi våkna opp kliss våte. Og jeg husker jeg skrev i denne dagboka mi sånn der, jeg og Michelle har sovet her i natt. Det var kjempevått, og så hadde det falt en sånn vanndråpe ned på dagboka mi fra regnet, så hadde jeg ringet rundt den i dagboka, så hadde jeg skrevet, se her, bevis på at det regnet, et eller annet sånt, det var sånn. Ok, weird kid. Well, let's move on. Så man kommer liksom fra resepsjonen og veien, og så kan man gå ned her, her er det en sånn liten sti. Nedover. Oi, det ser ut som den har grodd igjen. Men her også er det en sånn, det er litt bedre sti da. Den er liksom litt bedre laget til. Åh, har den grodd igjen? Nei.
Kan hende vi kommer oss fram her. Oi. Mye stikkebusker her også. Det er så mye sånn knott og dott her. Da kommer man... Fy faen, jeg blir våt på beina. Kom man ned til en liten tilkulpe her. Det var her vi badet mest da. Her var det masse dyr. Asj. Det var liksom her. Her badet vi mest. Åh. Jeg savner det her sånn. Faen. En ting. Vi skal i sentrum en tur etterpå, tror jeg. Da kan jeg for eksempel vise dere liksom gamle skolen min og sånn. Det hadde vært koselig. Så ja, mange minner herfra. Åh. Så er det opp igjen. Faen. Hva mer er det å vise? Bortover her, så har de... For i hyttene så er det ikke egen do og dusj og sånn. Det er liksom den fellesgreia der. Jeg husker også at når vi bodde i hytte nummer 6, så var det liksom så lang løpetur bort til doen. Men nå tar det jo deg bare 20 sekunder å gå bort. Ikke det engang. Så ting virket jo mye mer større før da. Her borte, så var det et eldre ektepar som heter Sissel og Paul. De pleide alltid å være der. De er der fremdeles, men vi gikk glipp av de i år. De pleide alltid å være her, og de var så sykt morsomme. Han, Paul, han var så moroklump og tullet med oss hele tiden og sånn. Bortover her var vi veldig sjeldent. Men vi var der av og til hvis det var noen søtte gutter som sov borte der da og sånn. Og her så har vi 4 småhytter. I fjor så bodde Michelle og de nummer 3 der, tror jeg det var. Så jeg bodde der... Nei, jeg har ikke bodd der, jeg var bare på besøk der, så jeg aldri sovet i de hyttene. Borte der så tror jeg vi aldri badet og sånn da. Nå fikk dere se litt av dusjen i sted da, men jeg kan vise dere liksom. For sånn ser du et fremme da, så er det do inntil høyre, og så er det dusj her. Her dusjet jeg for første gang i dag faktisk. Aldri dusjet her før. Jeg har bare dusjet på som mommo. Så er det doen her. Enkel liten do, dødelig do. Jeg vet ikke hvorfor jeg viser deg dette, men her lukta det gloak. Åh, fy faen. Så yeah, det var vel egentlig det. Nå skal jeg få litt... Nå skal jeg få fingeren til Michelle ut fra ræva, så stikker vi opp og spiser litt frokost. Skru opp da! Africa, we stand as one. I wish I all sing this song. Tatt dere med til barneskolen min. Her gikk jeg Michelle på skole. Eller Michelle flyttet i 4. klasse da. Men her gikk jeg frem til 7. klasse. Åh, guriland. Shit, her er det mye minner. Holy fuck. Den steinen der, det var klinesteinen. Alle sammen som skulle kline sånn i friminutter måtte stå på sånn rekke og rad her bortover. Det er bare innlåst. Ble du innlåst? Ble du innlåst? Ja. Åh. Det var en lekeskole der. Og så skulle jeg inn og hente noe greier, så trodde jeg at det ikke hadde vært noe der, så bare låste døra, så ble jeg sånn med hamre og dunkle tider. Her var musikkrommet, husker jeg. Her inne. Her har jeg brølt for full hals veldig mange ganger. Jeg vet ikke om det er noe musikkrommet. Jo, det er trommer der borte. Og jeg husker det rommet var så stort, det var jo ikke så stort da. Her borte hadde jeg klasserom. Fordi det var etter jeg hadde byttet til A-klassen, da flyttet jeg bort hit. Fordi først gikk jeg i C-klassen, og så byttet vi til A. Oh my god, paradis. Her har jeg hoppet paradis der når jeg var bitteliten. Mini Nelly. Så hoppet jeg her. Og så fotballbana her. Alle hatet den fotballbana. Jeg vet ikke hvorfor. Husker du den bakken her, hvor lang den føltes når vi var små? Jeg husker den bakken her var så lang. Og så var det en jente som sklei her på vinteren og inn i gjæret. Og så måtte hun sy i hodet. Her har jeg sittet mange ganger og byttet klissemerker. Åh, guriland, så gøy! Jeg husker vi sto her på kvinnedagen en gang, og så husker jeg at alle gikk i kjørt, og så gikk jeg i bukse, og så går det ikke kjørt, det er kvinnedagen, det er bare kvinne, hva for noe? Her er gymsalen. Her var det masse store køer inn til innebandy-turneringer, og... Åh, så gøy! Her spilte vi alltid kanonball og stikkball og sånn. Faen, det klasserommet... Eller, den skolen her skal bli rivd, tror jeg. Jeg vet ikke hva som skal være her, men de har jo laget ny skole. Husker dere den videoen hvor jeg fortalte dere om at jeg alltid sa nei til å være med på Pokémon-turneringen og sånn? Det var her. Da sto vi her og bytta masse Pokémon-kort, og jeg bare, nei, vi ikke være med!
Grunnen til at jeg sa at jeg ikke ville være med, var fordi at jeg ikke kunne spille Pokémon. Her gikk vi inn på første skoledag, husker jeg. Ja, ja. Så husker jeg det var alltid sånn skiløype som gikk opp her. Oppover der. Her lånte jeg noen krykker til en venninne, husker jeg. Fy faen, og turen stengende, oh my god! Her, så, her borte et sted, så fikk jeg vite at en kompis i klassen min var forelsket i meg. Men jeg syntes at han var dritstygg, men så hadde jeg sagt til en venninne at ja, men det er jo bra at han liker deg for det, det betyr jo bare at du ser bra ut. Kjempemerkelig. De turnstengene her, husker jeg, var kjempehøye. Det er jo ikke det i det hele tatt. Og så er det en annen fortelling. Og det var to jenter i klassen som var populære. Jeg var ikke en av de populære, overhovedet. Men to jenter som var populære satt på en av de benkene der oppe. Jeg vet ikke om dere ser det. Men, og de skulle kline. Og jeg hadde så lyst til å se på. Og det var mange som stelte seg rundt dem for å se på. Inkludert meg. Og så så hun ene jenta på meg. Sa at du får ikke være her. Og så ble jeg dyttet ned skråningen. Jeg liker henne ikke den dag i dag. Jeg skal ikke si navnet hennes. Men jeg skal ikke gjøre det. Her hadde du klasserommet inn. Hadde jeg det? Ja. Og hun læreren din, hun som døde, husker du det? Så inne her hadde du klasserom. Men jeg hadde også klasserom her borte, i øvre etasjen. Her, her så ble jeg sammen med, Lars, Rødtoppen. Husker du? Ja, jeg tror vi skal. Ja, her ble vi kjærester, husker jeg. Sjette klasse var det. Guriland og kantina inn der. Fotball, andre fotballbaner, det var den alle digget mest da. Det var de bare de kule som spilte fotball der oppe. Og jeg husker hver eneste skoleavslutning, så var det elevene mot lærerne, eller 7. klasse mot lærerne. Og der oppe, ved den bilen der og dumpuska der og sånn, så var det alltid jeg og mine tre veninner som satt, for der var det en båt før, den er ikke nå lenger. Det husker jeg. Ja, og så drev vi og lagde liksom middager og sånn da. Åh, så gøy, faen! Husker du når brandalarmen gikk? Ja, alle sto ut på plassen her i bare sokkelesten. Jo, men så hadde de sånne, de hadde ikke sånne, de skulle lage sånne tullebrander og alt oppe, så de bare satt opp en sånn vifte, og sånn sånne der tulleflammer i noe sånn filt eller noe, så sto bare sånn blåst og sånn. Sær? Nei, det husker jeg ikke. Og inni gangen her, så var det jeg og en venninne av meg, en gammel venninne av meg, fra Kosovo. Vi drev og, lagde sånn, hva heter det for noe? Liksom språk. Så vi skulle skrive til hverandre på et språk som ingen forstod. Det lagde vi der inne. Åh, shit, det poppet opp mye minner da. Satan, holy. Åh, jeg savner den skolen her. Jeg ble grusomt mobba, men det var gøy. Jeg savner den. Skal vi gå? Ja. Ja. Og så har vi SFO. Og her har jeg og Michelle vært med og tegnet. Jeg lurer på om jeg har tegnet noe her, jeg. Ja, jeg har tegnet på den. Jo, den der har jeg tegnet med kosten. Jeg tror jeg har tegnet den. Det kan godt tegne. Men jeg lurer på om jeg har tegnet noe her også. Jeg kjenner igjen at jeg har tegnet, så jeg er så sykt dårlig til å tegne. Og den der har jeg tegnet, og sola har jeg tegnet. Og det her er i 2000, det var i 2002. Her har jeg ikke tegnet noe, tror jeg. Selv om jeg vet jeg kjenner det igjen. Og den valen der husker jeg var så innmari misunnelig på, hvordan tegnet den var så flink. Ja, fordi, kor, det, nei, hvor var det henne igjen da? Der borte. Det var, var det der borte? Ja, i det hvite, tror jeg. Det mener jeg ganske sikkert å huske at det var så nærme. Kor, var ikke det i det bygningen her da? Ikke når jeg gikk. Jo, det var det. Det er ned trappa her. Her har kor vært. Og så inn der. Og så var det sånn stort lokale her. Sånn. Du kan se inn i vinduet der, tror jeg. Jeg husker hvordan det ser ut nå, fordi her stod alltid korlæreren, og så satt vi i en sånn strek der inne. Det kan hende at det var der borte, men da gikk ikke jeg på kor, hvertfall. Nei. Men det var uansett, jeg tror det var rett og slett da, for jeg sluttet før jeg flyttet. Og her? Jo. Var det alltid skog? Vi hadde vannkrig bak her. Ja, det kan godt hende. Vi hadde mye vannkrig, og så måtte vi bytte klær. Ja. Åh. Fotballbanen, ja, på uterommet, ja. Fotballbanen er der nede. Der spilte jeg aldri fotball. Hello, SFO, do you remember us? Åh, det er ripser! Åh, gud, Ilan. Så husker jeg det var sånn skøytebane ned på et eller annet her nede. Ja, glitter, ja. Som de lagde til hver eneste vinter. Ja, og jeg må ha noen ripse. Tror du ikke det er sure? Ja, det er det sikkert. Det var syk gode. Oi. Her ned falt jeg en gang, husker jeg. På vinteren, nedi der. Forferdelig minner. Traumatisert. Hva var det her igjen? Det kan jeg ikke huske. Jeg gikk ut den døra så mange ganger. Hva var faen var det? Nei, garderobene var jo oppe. Tror jeg. Hva faen var det som var her ennå? All bruk av alkohol og rusmidler er strengt forbudt. Oi! Blir dette oppdaget, vil bandene bli utvist. Bandene? Er det bandrom nå da, kanskje? Jeg savner å være liten!
Der oppe var det litt kor, i det gule huset der, på andre siden av veien. Ikke det hvite der. Jeg vet ikke om det her tilhører SFO. Faen, hva som var det nede der igjen da? Så mye rart her. Da var det ingenting. Wow, spennende. Fordi jeg husker når vi skulle på kor, så gadde vi aldri å gå rundt, men vi gikk over det gjæret der. Hele jævla tida. Hei peps, nå har vi akkurat kommet fra Kiwi. Vi har akkurat vært og kjøpt dagens middag, som ble fiskeballa i Vitsas. Så det ble bra. Nå har vi i sånn cirka en halvtime prøvd å finne ut en gammel barndomsvenninne sitt navn, og vi kom endelig på det. Så det var litt satisfying at man liksom endelig, yes, rett navn til rett fjes. Så snart så skal vi opp til Momo og lage middag. Jeg er ikke så sulten enda. Er du? Nei. Jeg gleder meg til å redigere denne bloggen her med tanke på alle barndomsminnene og sånn. Faen, det var sykt koselig. Åh, nå skal du dra og fiske far og sønn. En gang så var jeg på fisketur med noen veninner. Det er noen år siden nå da. Men det var siste gang jeg fikk lov til å være med dem, fordi min ADHD-rumpe klarte ikke å sitte i fred og vente på fisken, så jeg kastet steiner i vannet. Så de fikk aldri fisk. Sånn er jeg. Nå gjør jeg Michelle akkurat driver og filmer en video, og det har blåst hele tiden. Så å si, så det kan bli litt dårlig lyd. Og så var det nesten ikke sol og sånn. Ja, nå som jeg er ferdig, så har det sluttet å blåse, og nå er det sol. Og før vi begynte å filme, så blåste det heller ikke. Det blåste kun når vi filmet. Nå blåser det faen ikke en dritt. Nå skal vi opp til Momo og lage fiskeboller. Er du klar? Ja. Ja. Jo. Nå har jeg sittet og redigert den videoen her, som dere så i går. Nei, over i går. For jeg publiserer jo de vloggene her annet hver dag, da. To trøtte og mette typer. Nei, jeg er ikke trøtt. Jeg var jævlig mett. Så det er sånn... Spy. Sitter og ser på Vines. Klokka er 9. Mert. La meg stille pakke, ja. Fuck it, da. Nå har det kommet en del folk der, og der, og der, og der, og... Så nå skal vi tisse. Faen, det skjer ikke en dritt for det, ja. Beklager du, det lukker så lite. Jeg håper dere ble glad for å se barndomsskolen min, da. Se, så kult. Han sover oppå bilen. Jeg synes det er så fett, det. Oi, shit, det er noen på do. Og mannedom. Holy fuck, jeg skvatt. Kan jeg tisse først? Tisse. Tisse. Jeg glemte å avslutte i går, men ja, vi gjorde ikke så mye mer. Pluss, oi, shit, det er dritblått. I dag er det dagen etterpå, det betyr. Det er 9. august, ja. Og i morgen drar vi hvert vårt. Det blir mega ultra trist. Jeg håper ikke det tar så lang tid før vi ser hverandre igjen, da. Jeg røyker aldri. Egentlig, så la meg gjøre det nå, ok? Du får lykke til videre til vi ses neste sommer. Neste sommer, for faen? Det blir jo sikkert det. Jeg har nådd 12.000 i dag, folks! 9. august. Jeg har fått 2.000 nye abonnenter på 3 uker. 2.000 nye abonnenter på 3 uker, det er faen vilt, ass, mann. Veldig glad i dere, setter stor pris på dere. Jeg håper dere har likt at jeg har vlogget de dagene jeg har vært med Michelle. Og hun har syntes, jeg tror du synes at det har vært gøy å vlogge med meg også. Ja da. Ja da. Jeg kommer til å lage masse filmer og sånn snart, så det blir mye i vente. Og etter den bloggen her så kommer også videoen med meg og Michelle ut. Når vi har en morsom video sammen, så stay tuned! Natta! Natta! Oi, den filmer enda. Faen.